Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro. I dag skal jeg vise frem planneren som jeg og Pia har tenkt å bruke neste år. Vi har gått litt bort fra Erin Condren, faktisk. Ikke fordi at vi ikke er fornøyde med Erin Condren, for det er vi jo absolutt, det vet dere. Det som er at vi, etter tips fra Linda, som driver butikken plannerlover.com, så har vi, ble vi litt interessert i det som heter The Happy Planner. Den ser sånn ut. Du får velge forside og sånt selv. Jeg valgte den her, for jeg synes den var skikkelig søt. Den strikken her er noe vi har kjøpt i tillegg, så den kan jeg egentlig ta. Oppsettet på den her er mye av det samme som Erin Condren planneren, bare at den her var billigere i pris. Så Pia og jeg ville gjerne teste ut den, bare for å se om det var noe vi likte bedre, eller om det var det samme som Erin Condren, da, fordi at på grunn av han var billigere, så ville vi da teste ut den. Så jeg tenkte jeg skulle gå igjennom, og så dere får se hvordan den er satt opp. Igjen så er den veldig lik Erin Condren-planneren, noe som jeg liker veldig godt. Så da skal jeg vise hvordan den ser ut. Her har vi da forsiden. Det står «Enjoy the little things», og det er et ordtak som jeg er veldig glad i, for det er et ordtak jeg tror veldig mye på, at man skal «enjoy the little things». Så når du da lukker opp, skal vi se, så kommer det bare en sånn «Hello, this happy planner belongs to», og så har jeg skrevet navnet mitt der. Det som er med den planneren her er at han varer fra juli. Det er derfor vi legger ut videoen nå, for han varer fra juli 2016 til desember 2017. Så du får ganske mange måneder, noe som jeg synes er veldig bra. Vi kjøpte også en ekstra pakke med, hva heter det her? Jeg tror det heter, ja, det er den som ligger, for det som er inne her er ikke det som følger med, men i hvert fall det er den her, og det heter Home Planner for Dødødø Household, så her skal vi da ha Kildal da, eller Lilleberg Kildal Household, for det er jo for vårs. Først på den siden her så har du da en 2016 oversikt, noe som er veldig greit. Eneste som er litt synd er at det ikke står ukenummer, for det er det vi går etter på jobben og sånne ting, så det hadde vært litt kjekt, men det er ikke noe å klage på egentlig, jeg kan egentlig ha planer og sånn. Ja, som sagt, den her, det er en home planner, og det er en seksjon som jeg og Pia kjøpte ekstra. Det kostet $8, og da får du i den seksjonen, som vi da har valgt å sette foran i planneren, så får man en to-do-list tab, og bak her da, så har du da masse to-do-lister. Du har dato, og her skal du ha huka, og så har du masse ark hvor du kan skrive listene dine på. Her på grunn av at listene er ganske store, det er ikke sikkert du kan fylle ut en hel sånn side på en dag. Så det som hadde gått an er at du tar ukesnummer da, si det her er, nå skal vi inn i uke 26. Så da kanskje jeg kunne sagt uke 26 her, og så datoen i uke 26, sånn at for eksempel på mandag så må jeg pakke. Så da kunne jeg satt datoen for det der, og så skrev pakke, og så bare huka der når jeg er ferdig med pakke. Så jeg tror det er det jeg kommer til å bruke, at jeg kommer til å ta det som sånn ukesgjøreliste. Men vi får se. Noen dager trenger jeg kanskje en egen en, for da kanskje jeg har mye mer å gjøre, så vi får se. Men så er det da litt sånn forskjellige farger på disse listene. Jeg liker papiret, det er veldig tjukt og fint papir. Det som står her, skrifttype og sånn er veldig fint. Altså, det er kanskje ikke så viktig, men jeg synes det da. Så er det en meal planner tab her, altså en måltidsplanlegger, og dere vet jo også når jeg og Pia føler om måltidsplanlegging. Da står det her, ukentlig måltidsplanlegging, og så er det da at du skal skrive ukes nummer her, og så har du da mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, og så etter søndag så kommer det da en sånn anledningstype ting, at hvis du har noen bursdager eller noe sånt som du skal på, så kan du skrive det her. Så på den andre siden her så har du da handleliste, hvor det er delt inn i forskjellige seksjoner. Du har liksom frossen, frokostblanding, snacks og drikke, bakevarer, tørrvarer, melk og meieriprodukter. Så har du hermetikk, kjøtt,
krydder og tilbehør og sånn, og så litt av hvert her som du kan skrive. Det som mest sannsynlig kommer til å skje er jo at hvis vi fyller ut det her, eller når vi fyller ut det her, så kommer jeg bare til å ta et bilde av den, for jeg drar jo ikke med meg hele den her i butikken. Eller så kan man egentlig bare rive ut arket, for det er veldig lett, de er liksom bare trykket på her, så det er liksom, går veldig lett å ta dem ut og inn og sånn. Og det også er jo veldig kjekt at man kan ta ut og inn ark. Så da har vi en del sånne matlagings... Eller ikke matlaging, men matplanlegging. Så har vi da en som er for husarbeid, og jeg må si at jeg digga den her. Her har du da ukentlig vaskeskjema. Så har du kan du skrive ukesnummer her, og så har du da liksom re opp senga, oppvask, vaske vasken på kjøkkenet, vaske benkene på kjøkkenet, eller rydde ut av kjøleskapet og fryser, vaske kjøkkenbord, bare rydde små rot liksom. Så har du altså du skal vaske tøy, ta ut søpla, planlegge måltider, tørke støv, støvsuge, bytte på senga, vaske badet, vaske speil, eller feie plattingen, vanne planter, og handle inn mat. Og så har du da ukesdagene bortover her, så du skal sette et kryss. Enten så kan du sette et kryss de dagene du har gjort det, sånn at det blir en slags sånn, se nå har jeg gjort det, eller så kan du sette et kryss på de dagene du skal gjøre det. Eller så kan du lage en sånn firkant inni de dagene som det skal gjøres på, og så kan du bare huka inn i den firkanten. Og så har du da små notater her nede. Da er det en del av de også. Og så helt til slutt her så er det en sånn budsjettgreie. Her har du da en månedlig budsjettplanlegger med liksom hus, altså her har du liksom sånn som elektrisitet, vann, telefon, sånne ting. Du har forsikringer, så har du taxes, altså det er jo ikke noe som på en måte vi trenger å tenke på. Dette er jo en amerikansk ting, så akkurat den her er jo ikke noe vi trenger å tenke på. Så har du da lån og sånne ting. Så har du transport, sånn for eksempel busskort eller bilting eller et eller annet sånt. Så har du underholdning hvis du for eksempel drar på kino, eller om du kjøper deg en film, eller leiefilm, eller kan man fortsatt gjøre det, jeg vet ikke. Og så har du internett. Og så har du servicer, altså sånn som hvis du er hos legen, eller ja, hvis du, ja, et eller annet annet. Så har du mat. Og så har du litt sånn annet, ikke sant? Sånn som sparing, klær, ting du kjøper til hjemme, for eksempel hvis du kjøper nytt sengetøy eller et eller annet sånt. Vet ikke. Men da har du i hvert fall noen av dem. Og så helt bakerst her så har du da en notes-side. Så kommer da en oversikt over 2017. Og så, foran hver måned, så kommer det en sånn oversikt da, for den måneden som kommer. Du har også de tre, du har forrige måned, den måneden som kommer, og så har du neste måned her oppe. Og så har du en sånn liten sånn forskjellige kategorier nedover her, som du kan skrive inn favorittene dine den måneden. Noe som er helt genialt, fordi jeg og Pia Vis lager jo favorittvideo hver måned. Sånn at da kan vi begynne å skrive opp det her, og huske på hva vi liker den måneden. Og så er det en sånn don't forget, og important dates, altså viktige datoer. Og så har du en sånn liten kolonne her, som du kan skrive ned de som har bursdag da, den måneden. Så er det da en sånn tab, eller sånn skillark til måneden begynner. Så har du en månedsoversikt, som er veldig kjekt, for det her bruker jeg og Pia når vi skal planlegge hvilke videoer som skal ut i løpet av måneden. Så en sånn oversikt er vi egentlig ganske avhengig av. Med en sånn liten sånn notatside, eller notatremse her på siden. Og så begynner oversikten. Den her er veldig lik sånn som Erin Condren planleggeren er, noe som er veldig fint, for det er jo sånn Pia jeg er vant til. Dagene går nedover sånn, og så har du datoen øverst her med dagene. Jeg liker skriften i den her mye bedre. Sånn at sånn ser uken ut, og det er veldig kjekt at de er like, sånn som jeg og Pia er vant til med Erin Condren. Nå har jeg
Jeg har, i den her så har jeg til og med juni 2017, fordi at vi fikk ikke plass til hele, med tanke på at vi hadde, fordi vi hadde kjøpt en ekstra mappa, så fikk vi ikke plass til å ha alt sammen i her på en gang. Men de resterende månedene har jeg lagt inn i den pakka som den home planner-tingen kom i, så da har jeg det her, sånn at når 2016 er over, så tar jeg ut de månedene som har vært der i 2016, og setter inn de som jeg har tatt ut fra 2017. Så har jeg plass til hele året igjen. Og så er det da bare baksiden, som ser sånn ut. Ja, jeg er veldig, veldig fornøyd med den planen her, og jeg gleder meg masse til å bruke den, og jeg tror det her kommer til å bli en ny favoritt. Så får vi se når vi liksom har prøvd den litt og brukt den litt og sånn, om det er noe vi liker bedre enn Erin Condren. Legg igjen gjerne en kommentar hva du syns om den her. Jeg kommer til å linke stedet der vi kjøpte den og sånn under, hvis dere har lyst til å sjekke det ut. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!